Det vi skal gjennomføre nå i dag, det er biurettstest for peptider. Det vi skal undersøke er morsmelkpulver. Og skulle jeg egentlig bruke gelatinplate, men jeg har vært heldig å få fatt i gelatinpulver. Vi lagde det som skulle bli blindprøve. Blindprøven består jo bare av vann. Det er det der morsmelkpulveret. Det ser sånn her ut. Det ligner ganske mye på gelatinpulveret. Det bygger ganske mye av det. Så vi skal ha litt mer gelatinpulver oppi mandelen. Så de her to er dem vi skal teste, og så er det sånn at den skal bare være mindre. Det første vi skal gjøre det er å ha natriumhydroksid oppi det. Det skal vi gjøre allerede. Så vi setter kork på, og så skal vi riste i 2 minutter, de to rørene, så det er noen ting. Trenger på å riste det, blindprøverøret, fordi at det er ikke noe pulver oppi der. Ser vi at det er et skum i denne gelatinsaken, og så ser vi at det er gelatinbitene. De har begynt å løse seg opp her. Det ser ut som litt små kuler. Gjennomsiktige kuler. Litt gul farge. Så denne her, den er på en merkefarge. Det vi da skal gjøre, det er å ha 5 dråper kobbersulfat løsning oppi møytrøret. Så da setter jeg på korken igjen og rister. Du får ganske forskjellige farger i røret. Det første røret med blindprøven, det viser jo ingen reaksjon. De to andre rørene viser litt forskjellige reaksjoner. Gelatin, den er jo gjennomsiktig. Derfor får du kraftig fiolett farge her. Mens morsmelkpulver, det ga jo en sånn merkeaktig løsning, så derfor så kommer ikke den klare fiolette fargen frem. Så du vil få litt sånn misfarging av hvit farge fra